God morgen. Jeg driver og skal lage meg frokost. Jeg har nettopp vært i dusjen, som dere ser. Jeg driver også og har pakking konstant på hjernen. For jeg må bli ferdig med å pakke i dag, for jeg drar jo rett etter at jeg er ferdig på jobb i går. Ikke i går. I morgen. Og jeg vet ikke hvor mye jeg rekker før jobb i morgen, for at vi skal av gårde klokka 8 for å få skiftet frontruta til Guro, fordi hun fikk steinsprut. Og da spurte Guro om jeg kunne være med. Så jeg vet, jeg vet at ikke jeg rekker ting før jobben i morgen. Men jeg har i hvert fall funnet med alle genserne jeg skal ha med meg, så det er klart. Men jeg må liksom pakke alt annet, så det bare surrer rundt i huet mitt. Jeg må også sette på en siste vask i dag, sånn at jeg får vaske det siste jeg skal ha med meg. Men nå må jeg spise frokost, sånn at jeg rekker å spise før Kenneth kommer og henter meg, for jeg har jo litt å fikse på her også. Så jeg skal vise dere hva jeg skal ha til frokost. Frokosten i dag er 2 brødskiver fra det brødet Guro bakte i går, med makrell i tomat på. Og det ser veldig godt ut, så jeg gleder meg til å spise. Mamma har nettopp hentet meg på jobb fordi at jeg har time på sykehuset. Jeg skal til en sånn time med overlege for å få henvisningen videre til kirurgen. Jeg merker at jeg er litt nervøs, men så mamma var så snill at hun kom og hentet meg, for jeg er jo egentlig på jobb. Så jeg har bare fått lov til å ta en liten pause i jobben og så få dratt på den timen her, sånn at jeg slapp å utsette den, for da hadde jeg ikke fått ny time før etter nyttår. Så det er veldig greit for meg nå å få bare gjort det her og kommet av gårde med resten av sakene. Så jeg snakker litt mer om hva vi snakket om og sånn i kveld, fordi at jeg rekker ikke det når jeg er ferdig på timen, for da må jeg bare komme meg tilbake på jobb. Så ja da, dette skal bli spennende. Jeg vet ikke hvorfor jeg er så nervøs, jeg bare er nervøs som alltid når det gjelder dette greiene her. Men det skal bli spennende å høre nå hva legen sier, og om han kanskje har noen formening om når jeg kan forvente time hos kirurgen og sånne ting. Så det kan jo hende jeg har et litt klarere bilde av tidsforløpet med operasjonen og sånn når jeg er ferdig i dag. Så det skal bli spennende. Jeg har fått noen pakker i posten i dag som jeg tenkte jeg skulle åpne. Jeg skal ærlig innrømme å si at jeg husker ikke helt hva det her er. Så, ja ja, dette blir gøy. God morgen forresten. Eller, hei heter det. Fordi at det er ikke god morgen. Klokka er 3:55. Jeg har nettopp kommet hjem fra jobb. Og nå skal jeg ikke på jobb mer før vi reiser til London. Så, yay, vi reiser snart til London! Jeg tenker hele tiden at vi reiser i morgen, fordi at vi kjører jo til Oslo og skal sove hos pappa i morgen natt, fordi vi skal så tidlig på flyplassen. Så jeg tenker at vi reiser i morgen, men vi gjør jo strengt tatt det. Vi bare reiser ikke til London, vi reiser til... Men vi begynner å reise, kan vi si. Sånn som forrige helg. Forresten så fikk jeg ikke filmet frokosten min eller lunsjen min i dag, fordi at jeg var på jobb, men til frokost så hadde jeg en smoothie. Jeg kjøpte en sånn mango- og appelsinsmoothie. Og så som mellommåltid så har jeg spist en banan. Og så til lunsj så spiste jeg litt salat fra salatbaren. Det er veldig vanskelig å filme det når jeg er på jobb, for jeg går ikke med telefonen på meg når jeg er på jobb uansett. Så jeg får bare fortelle det til dere. I første pakka så var det masse sånne små trehjerter som det står love på. Sikkert en grunn til at jeg bestilte de her. Så får vi se om jeg kommer på hva den grunnen er. Og i den andre så fikk jeg masse sånne små gaveposer som jeg har bestilt. Fordi jeg synes de er veldig kjekke, og de er veldig fine sånn til hvis man lager noe sukkertøy eller noe sånt nå. Så har jeg noe å gi dem borti. Nei, for jeg har jo fått steinsprut mange ganger, men jeg har aldri fått sprekk før. Nei. Det har jeg ikke. Men går det noe på forsikring, eller? Ja, det er en egenandel på det, men mesteparten går på forsikringen. Har du hatt travelt i dag, Pia? Ja, det har vært mye folk.
Eller, det har vært en del folk, men det er mye å gjøre, fordi at vi skal ha salg i helga. Mm. Er det varer som blir nedsatt, eller? Ja, vi skal ha halv pris på halve butikken. Så vi driver og priser ned, priser ned lamper og sånn, da. Da er jeg ferdig pakka til London. Som dere ser, så er det ikke mye jeg skal ha med. Vi kommer til å legge ut pakkevideo ja, i dag, når dere ser den vloggen her. Så har jeg lagt ut pakkevideo. Så det er mye plass til shopping i den kofferten her, for å si det sånn. Så, yay! Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har pakket ned av sminke i dagens vlogg. For Guro har filmet en pakkevideo som kommer ut på torsdag. Det her er en... Hæ? Han kommer ut i morgen, så når dere ser det her, så har han antageligvis kommet ut. Det her er en toalettmappe som jeg kjøpte på New Yorker. Jeg har kjøpt en svart den til Guro, som dere ser i den videoen. Igjen så har jeg gått litt overboard med leppeprodukter, så jeg har nødt til å gå igjennom og ta ut noe. Men det første jeg har tatt med er Mary Kay maskaraen jeg fikk av Kine. Fordi at den jeg bruker nå begynner å bli tom, så jeg ville ha med en ekstra en. Så jeg har tatt med det NYX-leppeproduktet her. Det tror jeg jeg kommer til å ta med, for det har jeg lyst til å filme en first impression på mens vi er i London. Så har jeg den her. Det her er favorittleppeproduktet mitt den måneden her. Det er NYX Lingerie i fargen... Uvisst. Der. Exotic. 12. Den fargen her er så utrolig fin, og det er det eneste leppeprodukt jeg har brukt hele måneden, så selvfølgelig måtte jeg ha med det. Så har jeg tatt med den her også, tilfelle det ble mulighet for å filme en first impression på den. Det er en NYX Lip Primer, som jeg ikke har åpnet enda. Så har jeg tatt med The Body Shop leppestiften, som jeg kjøpte meg i sommer, når vi var på vei til Bergen. Jeg får ikke... Det er bare en sånn... Det her var vanskelig å få til med en hånd, du. Der. Jeg bare synes den fargen her var så utrolig fin. Så jeg lurer på om jeg kommer til å ta med meg den også som en litt sånn dagfarge. Akkurat som den der. Men nå kommer liksom på en måte alt det jeg kan... Jo, jeg skal ha med den her også. Det er den L'Occitane. Nei, men jøssene om så mye lyder det kommer fra deg, da. Ja, da. L'Occitane Lip Balm-tingen med farge som jeg fikk av Linda. Den her skal jeg ha med, for den er sånn også sånn fin daggreier. Men jeg har tatt med alt for mye ellers. Sånn som her, jeg lurer på om jeg har lyst til å ha med den fargen her fra NYX til sånn kvelds ut og spise middag farge. Men jeg tror jeg skal legge fra meg de, eller legge igjen de to her, fordi at jeg har allerede tatt med den som jeg kan bruke som på dagen, og den også. Jeg har også to til. Vi legger dem ut. Jeg gjør den feilen her hver eneste gang. Jeg har tatt med Smashbox. Den også kan jeg legge fra meg. Hver gang jeg skal ut og reise, så har jeg pakket ned 340 forskjellige leppeprodukter, og det trenger jeg ikke. Den her vil jeg ha med, for den er bare en sånn lipgloss, så den kan jeg ta med. Her er maskaraen jeg bruker, som nå er snart er tom, som jeg skal begynne å bruke den i stedet. Så har jeg tatt med Studio 10 øynebrynspennen min. Jeg har tatt med MAC Paint Pot. Og så har jeg tatt med Sensodium tannpasta som Guro driver og tester ut for Buzzador, så vi skal bare bruke den. Jeg har tenkt at vi er ferdig med å teste ut nå, men... Ja, men hun hadde sånne små greier da, så vi tar med dem. Og så er det Easy Piece Brow Gel. Så har jeg tatt med meg den neglelakken her, det er Miracle Gel Top Coat, og så har jeg tatt med den svarte fargen. For jeg bare rekker ikke å få lakka neglene mine før vi drar, så jeg tenkte jeg skulle gjøre det første kvelden i London, etter at vi er tilbake på hotellrommet. Men du tror ikke du kommer til å kjøre på den her neglelakken? Jeg hadde ikke planer om det. Så jeg har tatt med en Color Tattoo, og paletten jeg har tatt med. Jeg gidder ikke å dra den ut, men det er bare Naked One-paletten. Og så har jeg bare med noen strikker og litt sånn.
Og så har jeg da sminkekostene mine i den mappa her. Jeg tenkte jeg også skulle vise dere hva jeg skal ha med i håndbagasjen min. De to første tingene er egentlig bare mellommåltidet til jobben i morgen. Så det er ikke nødvendigvis til London. Så har jeg med meg vanter. Kjekt å ha tilfelle. Det skal ikke bli så veldig varmt, kaldt med det. Herregud. Så jeg tror ikke jeg kommer til å ta med meg noe tjukk jakke, men hvis man har shoppet litt og skal gå og bære på poser, så kan det være greit å ha med seg noen vanter tilfelle. Så skal jeg bare ha med den svarte lua mi. Og så har jeg tatt med et skjerf. Det ligger i håndbagasjen for at jeg vet ikke om jeg skal ha det på meg når vi reiser, men da har jeg det tilgjengelig i håndbagasjen. Så har jeg tatt med boka til Linnea Myhre, Hver gang du forlater meg. Den her skal jeg begynne å lese på flyet. Det skal være en perfekt sånn distrahering for meg som ikke liker flyreiser spesielt godt. Så jeg gleder meg til å bare... Nå har jeg liksom virkelig gått inn for å ikke begynne å lese den her før vi dro, for jeg var redd for å lese den ferdig. Så i den her lille tingen her fra eBay så har jeg et par med øretelefoner. Men jeg har også tatt med de store her til fly, for de tror jeg liksom stenger lyden litt mer inne da. Så har jeg selvfølgelig med meg selfie-stanga. Og så har jeg tatt med meg panda-skriveboka mi, som jeg har fått av Kine. Og Moi, selvfølgelig. Med en pen, bare sånn tilfelle jeg har kommet på noen videoideer eller et eller annet å skrives ned. Pass. Det holdt jeg på å glemme. Tyggegummi, det her er favoritt-tyggesen min. Det er Mentos Pure Fresh. Og så har jeg solbrillene mine i det etui her. Og lesebrillene mine i det etui her. Og så skal jeg da bare ha med meg den veska. Og den veska her kjøpte jeg faktisk på Camden Market i London i fjor, når vi var der i november da. Så da synes jeg det passet veldig fint å ha med den i år. Jeg sa jo også det at jeg skulle snakke om legetimen min på sykehuset i dag. Den gikk ikke helt som planlagt, for å være ærlig. Og den satte en litt sånn demper på humøret. Men sånn er det jo bare. Dette var en legetime, jeg husker ikke om jeg forklarte det, men det var i hvert fall en legetime der for at legen skal henvise meg videre til kirurgen. Det skjer ikke enda. For det første så har jeg ikke hatt den obligatoriske psykologtimen som man må ha. Jeg hadde fått time hos psykologen, men de sendte meg ikke som brev, så jeg fikk bare påminnelse 2 dager før. Og jeg jobbet den dagen som jeg fikk den timen, så jeg måtte få ny time, og det er 6. desember. Og de kan ikke sende henvendelsen til kirurgen før jeg har vært der. Det visste jeg, for jeg visste at jeg må på en måte bli godkjent av psykologen. Men legen var heller ikke veldig fornøyd med at jeg ikke hadde gått ned nok. Noe som egentlig ingen av oss var veldig klar over at de var så veldig strenge på. Selvfølgelig, så man prøver jo å gå ned i vekt, og man blir jo motivert. Og jeg synes på en måte liksom det at jeg faktisk har vært veldig flink. Jeg har klart å spise måltidene mine. Jeg har liksom har ikke spist mye godteri unntatt i helg, altså ikke det at jeg har spist mye godteri i helgen heller, men jeg har liksom, altså jeg synes på en måte det at jeg har vært flink da, mens jeg har gått på startkurset, og spesielt de 4 siste ukene, og allikevel så har jeg bare gått ned 2 kilo siden jeg ble veid før startkurset startet, og det var ikke nok, så jeg må tilbake til han i januar for å på en måte sjekke at jeg har gått ned. Så til det som jeg veier meg en gang i uka, skrive ned det og ha med det til han når jeg kommer dit. Og da må jeg liksom, jeg må ha gått ned 6 kilo da, før jeg skal til han i januar. Og så liksom, altså, jeg mener ikke, Guro, jeg vet hvorfor det ikke funker, for du må ikke ha han der. Ha hva der? Var det ikke et eller annet sånn der at ikke du må ha den i USB, at det var noe sånn der USB-fast greier? Ja, at jeg må stå her på denne siden her. Ja. Hva snakker jeg om? Jo. Og tingen er at på en måte så kan jeg skjønne
jeg kan skjønne hvorfor de vil og alt det greiene der. Men jeg synes det er litt sånn at det er en grunn til at jeg er der. Det er en grunn til at jeg har valgt den veien jeg har valgt. Fordi at jeg sliter med å gå ned i vekt på egen hånd. Litt på grunn av den PCOS-en, men også bare fordi jeg alltid har gjort det. Og da blir jeg liksom sånn at det er jo det de er der for å hjelpe meg med. Og så får jeg liksom på en måte den beskjeden, og det er litt sånn, ja, jeg ble litt frustrert på meg selv fordi jeg ikke klarte å gå ned mer, og så ble jeg frustrert på legen fordi at legen klarte å lire av seg en sånn greie. Det, altså, jeg tror ikke det at han nødvendigvis mente noe med det, men han klarer liksom å si til meg det at jeg måtte, fordi jeg da skulle til han i januar da, og måtte gå ned 6 kilo før det, så fikk jeg beskjed om at jeg måtte passe på at ikke jeg stapp, eller jeg måtte være forsiktig med hva jeg stappet i meg i jula. Akkurat som det eneste jeg gjør er å sitte og stappe i meg mat. Altså, det her er jo, for å være helt ærlig da, hvis det her er en lege som jobber på overvektspoliklinikken, så bør han vite bedre enn å si sånne ting. Ja, jeg synes det, for det er ikke... Han møter mennesker som... Det her er et veldig ømt punkt da, for stort sett alle de han møter på den overvektspoliklinikken. Mm. Og det å sitte og si sånn til et menneske, uansett hvor du jobber den egentlig, og er lege, du bør vite at du skal snakke... Du bør vite hvordan du skal snakke til mennesker, og det der er faktisk ikke en av måtene. Nei. Men jeg kan tenke meg det, for at jeg mener og husker det at det var aldri noe... For oss så var det aldri noe sånn der at dere må ned så og så mye før vi kan henvise dere videre og sånn. Mm. Det kan hende at det har blitt forandret på da, tydeligvis. Ja. Men det jeg også kan tenke meg at hvorfor de gjør det, er fordi at dere på en måte skal få en smakebit da, på hvordan det er etter operasjonen, liksom. Ja da, og det, men... akkurat den delen skjønner jeg jo. Fordi at, men, så jeg, du kan jo bare prøve å ta den ut, og så se hva som skjer. Så jeg skjønner, på en måte, det er ikke det at jeg ikke skjønner hvorfor han sier det i det hele tatt, men det er en grunn til at vi er der, vi trenger hjelp, og, det er, altså, og jeg vet at de skal være strenge på det, for at det hvem som helst skal ikke få de operasjonene her, men jeg synes på en måte det at vi har bevist nok hittil da, at vi trenger den operasjonen, men ja, det var dagens rant, og liten oppdatering på Pias vektreise så langt. Den har møtt en liten dump, men, eller en liten hindring i veien, men jeg skal ikke gi meg jeg, så da er det bare å være flink resten av tiden. Men nå tror jeg kanskje vi skal takke for oss, for vi skal opp alt for tidlig i morgen. Jeg skal ikke på jobb før 12:00, men jeg må da opp, eller ikke jeg, vi må opp. Jeg skal opp 7:15, fordi at vi må levere bilen på verste for å bytte rute 8:00. Så hei hvor det går. Så vi sier natta, tusen takk for at dere så på i dag, tusen takk for at dere var med på pakkinga til London, og så snakkes vi i morgen. Natta. Mwah. Mwah.